fikk. Slapp det på dem. En gang. Jeg tilbake, som jeg ikke var forsvunnet. Jeg har vært her, men hendene mine har vært funnet. Jeg lurer på hvordan jeg ikke skal gå til grunne. Uten hele Nord-Norge som har meg på folkemunnet. Ingenting igjen, jeg har minnet nå i pennen. Med tomhånd på bilen så kommer vinneren i meg frem. Sola på natterstid, horenes natteliv. Hold ting i gang, men hvor i helvete er takka mi? Villig til å offre det meste. For dere ga meg ofte det beste. Jeg er ikke han som startet noe og lot dø. Dere vet hva jeg snakker, Bodø. Jeg står som en bauta, ung, vill og brauta. Alle sammen faller sammen og blir tauslagt. Og vi fær ikke etter høyre fjell. Vi står her for det her at vi hører til. Nord og før, her råder vi. Her blir vi også hardt at du kan si at det er tåpelig. Det er ingenting som ikke er lov å si. Så jeg roper, stråle mot det. I et par menn som har ingenting igjen. Men med Thomas på biten så kommer vinneren i meg frem. Nord og før, nord og før. Beinhåre fundament. Dytt over sveklinger som tror ikke kan true meg. Mens de bare gjør meg tent. Hvis du trodde det var over så tok du nok salig feil. Du kan ikke komme forbi han som lager vei. Nord var med å starte det. Mange av oss har holdt det nede mens vi så resten av landet hater det. Så du kan vette på at jeg finner på et rart svar. Og spiller forbannet hard når du spør meg hvor plata er. Nå er alt hatvekket. Med midten av sola som bakteppet. Jeg er sterkast når jeg er blant mine nære. For bare nord og før er vi alt vi kan være. Vi kan være uenige om vi lever tid. Men når jeg tror på den scenen så er det min. Glem alt du har hørt meg si. Og alt jeg skulle bli. Det er RSP og Tomax for all og evig tid. Brett! Nord og før, her råder vi. Her blir vi også hardt at du kan si at det er tåpelig. Det er ingenting som ikke er lov å si. Så jeg roper, stråle mot det. I et par menn som har ingenting igjen. Men med Thomas på biten så kommer vinneren i meg frem. Nord og før, nord og før. Vi er skiftleder og to operatører og en lærling som styrer det her anlegget. Som består av to syrefabrikker, dampsentral, luftsentral, ammoniakfjellager. Jobben vi har her er veldig interessant for ungdom. Vi holder på med 3D, vi holder på med langt med dokumentasjon, vi holder på med geografiske informasjonssystemer. Dette her er det vi holder på med, det som er fremtid. Her er Brimo fiskeforedling. Her trenger vi folk til filetering, salting og mottak av fisk. Fantastisk fint å bo i Meløy. Alle er hjertelig velkommen. Det er plass til alle og mange fine arbeidsplasser. Vi er fra Reip og Knuseri, og vi trenger folk. Vi driver på mye med rørlegging, inn vann og avløp. Og har nå et par kraft, småkraftverk. Bygge veier, tomte, alt som har inn bygg og anlegg. Velkommen til Kvitbrygga, Polarsirken Rorbø. Hei, vi er Hals og Bygg, og vi trenger tømrere, betongfolk og rørleggere. Det er jo her i Meløy blant annet at verdiene skapes, og man trenger folk. Og så trenger man kompetanse også blant leverandørene, for det er jo her som er den virkelige verden. Velkommen til Meløy. Her er det bra å være. Kom hit til oss.